En av mine favorittdater, det når vi tar på oss hodelykta og går en lang tur i mørket. Og når jeg gjør det, har jeg alltid en overraskelse på lur. Det her, det jo date nummer en. Men for eksempel, om du på date nummer 4 eller 5, da har jeg en perfekt plass å fri på.